I en sofa fra Ikea sitter far og denger mor. Det TV-kveld og mor har sølt litt øl på stuens bord. Så nå banner far og denger mor og bruker tabuord. I en sofa fra Ikea sitter mor og lugger far i svære dotter. River mor ut alt det håret som han har. Så går far på karatekurs og mor går på bar. I en sofa fra Ikea sitter far og denger mor. Far blir sterk når far blir sint, og far blir sinna når han tror at hans kone driver hor med sjefen sin på hans kontor. I en sofa fra Ikea sitter mor og klorer far. Og så hyler de og river av de klærne som de har. Og så gjør de sånt som gjør at mor blir mor og far blir far. I en sofa fra Ikea ligger mor, og mor er død. Så kommer barna på barnehjem og far på vann og brød. Det var dagens lille solstreif, hilsen Vam og Vennerød.